Er du mot vindkraft både på land og til havs? I så fall så må du stemme på Rødt 11. september. Rødt er helt konsekvente. Vi sier nei til naturnedbygging, både på land og til havs. For noen uker siden så slapp regjeringen en elektrisk bombe om at de skal elektrifisere Melkøya med kraft. Og måten de skal gjøre det på er å teppelegge Nord-Norge med vindturbiner. Da kan kommunene si nei. Vi skal ikke bygge vindkraftverk i reinbeiteområder, i urørt natur. Vi kan stoppe denne galskapen nedenfra. Men det er ikke bare i Nord-Norge man blir truet med nedbygging. Og i mange andre steder i landet så sier utbyggere at vi har for lite kraft. Men det stemmer jo ikke. Steder som har overskudd på kraft i dag, enten det er i Sogn og Fjordane eller lenger sør, så blir man truet med at hvis ikke dere bygger ut og bygger ned, så kommer hjørnesteinsbedrifter til å forsvinne. Det stemmer ikke. Det er utbyggere som ønsker å tjene gode penger. Og nå er vi nødt til å si fra. Det er irreversibelt å bygge ned naturen. Vi må i stedet ta kontroll over kraften. Vi må ta kontroll over strømprisene. Det handler om politisk vilje. Det er den eneste måten vi kan sikre at vi får kraft til både folk og foredling. Vi må derimot si nei til vindkraftutbygging. Og da er Rødt partiet å stemme på ved dette valget. Vi mener det samme i hele landet. Det er ingen tvil om hvor vi står. Vi mener det samme også etter valget. Så godt valg 11. september.